I dag så det onsdag 21. april, og på fredag, om to dager når denne videoen her kommer ut, så har jeg farget håret mitt en annen farge. Det har man savnet, for å si det sånn! Jeg har lagt ut bildet allerede på Instagram, så sjekk det ut der hvis du interessert i å se hvilken farge jeg har farget håret igjen. For et par dager siden så var det en smart frøken som skrev til meg på Instagram: få folk til å skrive deres beste flørtetips og si svarene i en video. Selv om jeg i et forhold, så vil man alltid få bruk for litt flørtetips. Så jeg tenker, vet du hva? Dette her gjør jeg både for meg og for dere. Kanskje jeg drar noen av disse her på kjæresten min? Vi får se, vi får se. Men dere har i hvert fall kommet med en haug av flørtetips. Jeg har ikke lest noen av dem, fordi jeg vil ha reaksjonen min på kamera. Men jeg superklar, så la oss starte. Her har kusina mi svart: biter meg i leppa, men med underleppa, så jeg ser ut som en piraya. Skal vi være støvsuger? Jeg suger mens du lager brommelyder. Er du en ost? Fordi du stinker og du er litt svett. Får man ikke noen på kroken med den, så vet ikke jeg. Spille på humor og småfrekkhet. Det er jeg veldig enig i. Jeg er på samme måte. Jeg elsker å være småfrekk, men ikke sånn frekk som der: oi, er det tre dager siden jeg dusja? Fordi jeg kjenner at det er litt sånn svettelukt. Det er sikkert noen som gjør det. Det ikke gjør det. Bare være en kul person og få hele folk til å ha lyst til å flørte med deg. Duh! Ja, gode gamle klassiker. Vær deg selv, selvfølgelig. Det er jo det aller beste. Men hvor gøy er det ikke med en liten smålig frekk flørtereplikk? Spre rumpa og løp. Ler han, er han en keeper. Spre rumpa og løp? Skal du liksom dra fra hverandre rumpeballen og bare... Sett deg i et fang til noen random og si hei mens du ser en annen vei og ser hvordan de reagerer. Funka før. Nå er ikke det akkurat verdens beste type måte å sjekke på nå midt i en pandemi. Det å sette seg på et random fang, det er jo for det første ikke lov. You gotta keep the one meter! Men jeg skjønner jo litt hva du mener, men det har fungert for deg før. Den historien er jeg veldig nysgjerrig på. Jeg bare smiler, da vil alle guttene ha meg. Det her er jo noe som folk har blitt sånn testa i, og det har vært sånn test på hva det er som får deg til å bli attraktiv. Eller for at noen skal være attraktiv for deg, så sier de: smile. Enkelt og greit. Personer som smiler mye, som har positiv energi, er en veldig sånn dragning til folk, og jeg kan være enig. Jeg synes jo kjæresten min er fin uansett hva han gjør, men når han smiler, med tennene spesielt, uff! So very attractive, yeah. Ta foten fram så hun snubler og si: jeg visste du skulle falle for meg en dag. It's all about øyekontakt. Oh yes! Er det noe som er pirrende, så er det øyekontakt. Imiter kroppsspråket til personen du er med. Herm etter det hen gjør. Sverger det funker. Har dere sett de her videoene som er sånn skjult kamera slash pranke? Det er noen sånn prankegreier. Hvis du sitter overfor en person, snakker og har øyekontakt, og hvis du gjør litt sånn her, eller hvis du gjør litt sånn her, eller hvis du klør deg litt sånn her, så er det veldig stor sjanse for at personen hermer etter det de gjør, fordi det er en slags refleks av at man føler man også må tilfredsstille disse forskjellige punktene. Kjemperart. Si: kan jeg få et bilde av deg? Jeg må vise til julenissen hva jeg ønsker meg. Denne er jo veldig søt, da. Si: faren din er en tyv. Han stjal alle stjerner på himmelen og satte dem i øynene dine. Ishish! Det er veldig sånn klisjé-greier du kommer med, det skal sies. Smile. Ja, jeg er helt enig. Smile. Vær deg selv. Det er så ryddig her. Skal vi rote litt? Når du snakker med dem, bit slash sleik leppene dine imens du ser på dems lepper. Girl. Hei. Vil du være med på Kiwi og kjøpe litt dopapir? Du tilpasser deg hans humor og humør, og er positiv. Ja, jeg skjønner hva dere mener med dette, og det med å herme etter kroppsspråk. Herme etter kroppsspråk er jo litt annerledes med dette her, men jeg mener at man ikke skal gjøre dette. Man skal ikke tilpasse seg noen. Fordi hvis man gjør det over en lengre periode fra start og utover flere måneder, utvikler følelser for hverandre, så kommer du til å bruke så lang tid på å komme tilbake til deg selv. Eller så har du glemt hvem du er. Og når du først gjør det, når du først glemmer hvem du er, eller når du først går tilbake til deg selv, så vil du ikke kjenne deg selv igjen, og personen du er sammen med vil ikke kjenne deg selv i. Da vil ikke personen kjenne deg igjen. Så jeg anbefaler virkelig å være deg selv hele veien, for ellers så kan det bli litt trøblet utover. Hvis du hadde vært en burger på McDonald's, hadde du vært Mac deilig. Oh yes! Øyekontakt mens man ser selvsikker ut. Selvsikkerhet for meg, ja, jeg vil si det er en viktig deal. Jeg er jo selvsikker til et visst punkt. Men da jeg datet, var jeg ikke sånn i det hele tatt. Så det å leke selvsikker når du ikke er selvsikker foran en fyr du synes er veldig fin. Så min første date med kjæresten min, det var... jeg har aldri lekt så mye i hele mitt liv, men
Han ville jo møte meg for en date nummer to, så noe riktig må jeg jo ha gjort da. Slider inn I DM'en og spør om snappen. Ja, dette her en veldig fin greie. Jeg skjønner at Snapchat sånn kjempedeilig å bare kunne bruke og ligge på senga og bare prate sånn chill. Men så skal du møte personen in real da, og hva gjør du da? Lytt til den andre personen og vis interesse. Yes, yes, yes. På Valentine's Day så var jeg og kjæresten min ute på Olivia, en restaurant I Oslo. Og så sitter vi der og har det koselig og spiser og sånn. Og så virker det som om det et par, altså det et par på andre siden av restauranten. Altså det et par bord mellom oss, 8 meter mellom oss da, så vi kan høre hva de sier. Og det virket som dette her var deres første date. Jeg var ikke merket til at de pratet, men plutselig så sier kjæresten sånn, jeg gjorde merke til at han kun snakker om seg selv. Og så snur jeg, og det stemmer. Han satt og pratet om seg selv, og hun stilte masse spørsmål, og han satt bare og pratet om seg selv hele tiden. Jeg hørte ikke han stille ett eneste spørsmål. Sånn gjør du det ikke. Du fra Frankrike? Fordi I fell for you. Ei, ei, ei! Den har jeg faktisk ikke hørt før, den var kjempegøy. Stirre for lenge på han eller hun. Jeg hadde blitt redd om noen hadde sittet og stirret på meg og ikke sagt noe. Jeg hadde blitt veldig redd. Blunke og smile lurt. Det kan hende at disse tingene her bare noe jenter reagerer på. Fordi hvis du sitter for deg selv på trikken, så sitter en overfor deg og liksom... Da hadde jeg gått av på neste stopp og gått hjem, altså uten å tvile. Ikke gjør det. Altså det å blunke, gjør man det? Gjør man det enda? Blunker man sånn til hverandre? Nei, takk. Her har vi kveldens første gutt. Hey baby, I want to see your boobs. Please baby. Nei. Dette her det veldig spesielle personer som svarer på og eventuelt gjør. Og personer man kanskje ikke så gira på å dele et forhold med litt senere. I want to see your boobs. Blokk. Lat som at du mister noe på gulvet, og bruk skulderen hans som støtte på vei opp. Det det klassiske det der? Ops, jeg mistet en pen. ikke den ganske obvious? Jeg sulten, kan jeg få smake på bananen din? Det her også jo på en måte du tiltrekker deg ikke de riktige type folkene da, tenker jeg. Da. Are you Google because you're everything I'm searching for? Oh, alala. Se inn I øynene, smil, vis litt selvtillit og ta på armen. Jeg tror at hvis du hadde vært på 2 like gode dater, men så hadde du avsluttet den ene daten med litt nærkontakt sånn, så tror jeg det noe som kan gå mye lenger. For jeg tror at det setter I gang en slags kick, det må ta på noen. Vær bold og frekk, det veldig gøy og funker alltid, men ikke for frekk, ikke så, som jeg sa I sted, det med dusjegreiene, ikke sånn frekk, ikke ekkel frekk. Men jeg enig, vær litt tøff og frekk, vær litt frekk. Øyekontakt, litt sånn ta borti han med uheld. Yps, how you doing? Dra ned buksa til gutten funker alltid. Nå jeg 7 kjærester. Det tror jeg ikke noe på. Beklager. Ikke dra ned noens bukser. Ikke dra opp noens t-skjorter. Ikke gjør det. Det seksuell trakassering, og det ikke lov. Mitt go-to å ikke si det. Være frekk, fornekte følelser og håpe på det beste. Da kan det nok ta et par år. Start en spørsmålsrunde på chat. Det ender alltid opp med dirty, flørtende spørsmål. Elsker det. Late som jeg blir lei meg, så han må trøste og klemme meg. Pick me girl. Kan jeg knyte skolissene dine? For jeg vil ikke at du skal falle for noen andre. Blink, knips og pek. Oggis. Øyekontakt. Vær morsom og gjerne lek med håret ditt eller noe. Si rar. Aldri si rar. Ikke si rar. Vil du være med meg hjem og spille Super Nintendo? Yes, let's go. Så denne på TikTok. Det en karusell for hver gang du går fortere skriker? Hvis du liker navnet mitt, så burde du høre nummeret mitt. Følte meg ganske off I dag, frem til du tente meg. Ei, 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 karamba! Skal vi leke Titanic? Du isfjellet mens jeg går ned. Jeg ler fordi jeg synes det gøy med de jeg ikke har hørt før. Hard to get. Her jo den at ikke den her har kommet tidligere, det lurer jeg på. Her det her det klassiske spillegreiene. At man skal leke hard to get. At man skal leke at man ikke interessert. Man skal bruke lang tid på svaret. Jeg sånn, og har alltid vært sånn, at når jeg har datet, og hvis folk har brukt lang tid, så det sånn, vet du hva? Blokk. Hvis det sånn her du som person, nei takk. Det jeg mener man kan gjøre hvis man skal være hard to get, det at man ikke
lemper alle følelser, lemper alle problemer, alle tanker og sånn med en gang, men at man på en måte forduser det litt sånn utover. For hvis man bare gjør det, så er det, det blir veldig mye. Vær litt touchy, men også vær vennskapelig i språket. Gjør dem litt usikker på hvor de sitter. Herregud, manipulasjon! Yes, folkens, men det var videoen. Jeg skal definitivt prøve noen av de her på kjæresten min etterpå, så får vi se om han setter pris på det. Jeg synes disse var kjempemorsomme, og jeg vil veldig gjerne lage en del 2. Gjerne skriv i kommentarfeltet om du vil ha en del 2, ja eller nei. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hejdå!